elden der oppe. Og så tilbake igjen. Etter dere har beregnet avkastning, så kan dere ta direkte prisen foregående periode ganget med avkastningen. Men avkastningen må opphøyes med eksponensialfunksjon. Og dere legger merke til hvordan eksponensialfunksjonen fungerer i Excel. Exp, og så parentes. Da oppsummerer jeg kort her. Vi så glidrende på nåverdier. Vi så på sluttverdier. Vi så på enkeltkomponenter. Vi så på rekker. Det vi nå ser på er en oppsummering. Og det er annuitetsprinsippet. Og det er en direkte konsekvens av den rekken jeg nettopp har kommet fram til. Og da sier jeg summen av rente og avdrag. Konstant. Det er det du ofte ser når dere låner penger. Så hva er det dere låner? Jo, dere låner nåverdier, dere. Så hvis du låner, så kunne jeg tenkt meg å gå til andre veien. I stedet for at jeg får hvert år mye fast beløp, hvordan kan jeg ta nåverdien og så gni den utover motsatt av det jeg gjorde nå med nåverdikriteriet? Slik at jeg, i stedet for at jeg tar disse enkeltkomponentene og fører tilbake til en bestemt verdi, så går jeg andre veien og sier, hva vil det årlige beløpet bli av en nåverdi? Og det gjør jeg her. Et lån over en år vil ha årlig rente- og avdragsbeløp ved at jeg snur hele uttrykket. At i stedet for nåverdi i K0, så ønsker jeg å finne X-en, det årlige beløpet. Og da, hva er det jeg finner da? Ja, det er hva du må betale i renter og avdrag. Nøyaktig det finner jeg når jeg snur her. Men du merker dere at dette her er veldig nyttig, ikke bare på lån. Det gjelder generelt også til og med når jeg får beløp. Et nåværende i dag. Hva er det likt med at jeg får en konstant beløp i 10 år fremover, for eksempel? Så må ikke avgrense det til, anvendelsen der. Det kan være hva som helst. Og dermed så jo, jeg har gjort det slik at jeg tar K0 og deler på A, N, P. Og det skal bli lik X. Ikke sant? Og det betyr jo det samme som at det er nok med å opphøye A i minus 1. Og så kan vi sette den opp direkte med å gange, ikke sant? Sånn som vi gjorde med minus 1 i stedet. Så kan jeg sette minus 1 på den A-en. Og det er det motsatte regnestykket. Det er nemlig 1 over A en gang N, P der. Så da får vi det følgende oppsettet. Nåverdi av en etterskuddsannuitet på 1 krona. Da har jeg tatt vekk K-en altså. Da får jeg AN, P, det var den jeg satt og så på der. Og da har jeg tatt vekk K-en, ikke sant? Nå har jeg satt K ligge inn, og da kan jeg ta den bort. Så, det motsatte. I stedet for at jeg skal finne nåverdien, så ønsker jeg å finne, ikke den, men den. Så da tar jeg det uttrykket og setter på under der. Da finner jeg K. Og det uttrykket da, gjennom at jeg får det uttrykket som står der, 1 P, så bare snutter den altså. Ser dere det? Det er bare det at brøkken er snutt opp ned. Og da har jeg gått begge veier. Jeg har gått begge veier når det gjelder nåverdier. Jeg har gått begge veier når det gjelder annuiteter, rekker, ja, hva som helst. Og dette er da det jeg kommer til å si om det her. Så bare jeg tar en kort eksempel. Lån på 800 000. 8% over 10 år. Det er høy rente for tida da. Du får noe lån i dag på boliglån innenfor 60% av takst, 3,2. Det bør dere absolutt få til. Men jeg har satt opp her nå 8%, så kan dere se på det. 800 000, jeg tar ikke hensyn til at det tar gebyr. Jeg har bare hatt kun renta. Og hva er det dette betyr? Jo, jeg kan faktisk gå samme måten som jeg har gjort før. Vi har en inngående balanse på 800 000 som jeg får utbetalt.
glem gebyrene nå da. Jeg får utbetalt det. Hva må jeg betale da? Hvert år? Jo, det annuiteten. A. Den K-en. Ikke sant? Det den som står i kolonne 3 da. Annuitet. Men merk dere den annuiteten som dere ser. Så må dere igjen passe dere vel få. Den består av 2 komponenter. En på avdrag og en i rente. Hva med rentene? Jo, det slipper de å betale skatt for. Nå kan jeg også skissere til dere hva du slipper å betale rente. 28% skatt for. For alle rentene som står her, renter altså, det kan du da si at staten betaler for dere. Men da må du ha inntekt. Du kan ikke være student, ikke sant? Du må ha inntekt for å kunne få det effektivt fra. Dette må dere klare å beregne. For det er ofte disse låner dere får presentert i en bank, ikke sant? Nå vet dere hvordan det er beregnet. Det er et alternativ til denne, som heter sergelån. Men da slipper dere beregne den annuiteten. Da vil dere se at rentene blir mindre i starten med sergelån. Og derfor er det ugunstig. For det er alltid gunstig å skyve rentene så tidlig som mulig. For da får du mest effekt av skatten. Sånn. Derfor er annuitet den riktige måten å låne på. Hvis du skal låne. Sånn. Ok. Andre spørsmål nå. I praksis så blir det slik. Dette er jo direkte anvendelig for dere. Privat. Tenk nå gjennom hva dere gjør privatøkonomisk. Og hvis noen av dere har behov for å diskutere, så bør dere gå til banken og snakke med dem om det her, og ikke til meg. For jeg tror kanskje at bankene har også spesialordninger som gjør det godt for dere å diskutere med det. Ikke minst bare også rentenivået. Men måten å beregne på det skal være meget greit å forholde seg til fra et slikt kurs som det her. Jeg oppsummerer. Sluttverdi. Og da ser dere at jeg bruker I i stedet for P. Men dere må gjerne fortolke I igjen som et desimaltegn her også. At I er 0,03. Sånn. Nåverdi, da tar du 1 og deler på 1 over 1 pluss I. Hopper I hvor mange år. Husk på hva jeg snakket litt om kontinuerlig forrentning og antall kapitaliseringer per år. Det står ikke her. Så dette er per år. Evigvarende annuiteter, legger dere merke til, det er 1 over I. Så hvis du har 100 kroner, og du har 10% rente, så er det 1000. Ikke sant? 1 over 0, over delt på 0,1 er 1000. Ja. Derfor er det alltid gunstig å dele med tall som er mindre enn 1, for da vokser tallet. Så en annuitet er et konstant beløp som gjentar seg over bestemt antall år. 3 typer. Forskudd, etterskudd og en utsatt annuitet. Og du kan se poenget med det. 1, 2 og 3 utsatt. Sånn tidsmessig. Forskudd. Da legger dere merke til at den starter på tidspunkt 0. Alle våre annuiteter er etterskuddsannuiteter. Ikke den på 1. Det er nummer 2 vi forholder oss til. Generelt sett. Det er derfor den første kontantstrømmen, alltid i slutten av år 1. Det er veldig viktig at dere ser. For ellers så har dere en tendens til å plassere tallene på feil tidspunkt. Ok, nå var det annuiteter. A. Så sluttverdi av annuiteter, S, som jeg har brukt her, brukt formen, den har ikke jeg visst til dere, men det er bare en avvart. Så årlig gjennomsnittsverdie, det er den A minus 1, og så den avvarten som vi har også, S minus 1, av en sluttverdi. Det er greit å ha. Det er greit å bruke som husker det, altså. Men husk på igjen at boken er åpen til eksamen,
Og dere slipper å huske på noen som helst formler. Men jeg vil anbefale dere, dere må bruke det. Du må bruke det mange ganger for å få bli trygg på å bruke det. Trening, altså. Problemet går gjerne på Berkeley sin bok Fundamentals of Corporate Finance og studerer gjerne disse her og så går på side 78-82 både 3 og 4 og siden er oppgitt men også på den her myfinancelab.com som også er direkte linket på sliden som dere laster ned. Registrer dere og se på det oppgavene. Jeg har også full mulighet til å komme inn på det, hvis det er behov for det, hvis dere ønsker å se på det og trene på det i disse timene som jeg har satt opp ekstra utover forelesningen. Men initiativet er deres. Og dere må, hvis det er noe dere virkelig vil ha visst, så må dere gi meg beskjed. Og dere har en tillitsvalgt, og så bruker den. Det er da hamner oppi. Det er den da. For nå har jeg den matematikken som skal til. Nemlig de korrekte metodene. Og da har jeg kastet noe på veien. Men jeg har gitt dere noe underveis, både investering og konsum, som har gitt meg da beslutningskriteriet som står borte i hjørnet da. Sett punktet. Der jeg har rett og slett et kriterium som sier at bedriftene skal investere inntil alternativkosten tilsvarer det finansielle markedet K. Og dermed så har vi en beslutningskriterium om vi skal lage metoder som passer til det her. For da vet jeg også samtidig at jeg maksimerer formuen og kjøpekraft og konsum og alt til eierskapet. Den første på investeringsanalysen er først notasjon. Hva jeg bruker. Og da merker dere at vi bruker litt på norsk, som U0, men da ofte så skriver vi på engelsk, så bruker du cashflow, CF0. Du må gjerne feire til i margen deres, slik at dere ikke blir overrasket over at dere får to ulike notasjoner. Men på norsk så bruker vi ofte den der, men gjerne bruk CF0, ja. Kapittel vi holder på med nå, ja. Ja. Du ønsker nå en referanse tilbake igjen til pensumboken? Ja, tja. Så 5-2 er borte. Oh shit. Det er bra dere sier fra. Jeg skal, da må jeg legge ikke en 5-1. Altså, det er 5-1 og 5-2 vi snakker om her. Så det har ikke jeg fått lagt ut på fronten. Det beklager. Beklager jeg sterkt. Jeg skal legge det ut igjen. Men jeg kommer til å legge det ut igjen på slutten nå, da, slik at det kommer i tillegg til de som allerede er da, og så tar jeg vekk den som er på 5-1. Så blir det 5-1 og 5-2. Helt på slutten. Det gjør det jo. Flott. Det kan godt være at jeg har tatt den litt for tidlig. Men 5-1 og 5-2 ligger helt nederst på slideserien. Flott. Da merker dere alle det. 5-1 og 5-2. Ligger helt nederst på den slideserien på fronten. Jeg så ikke helt for meg det at jeg hadde glemt det, altså. Det var synd. Men det var bra du sa det, så skal jeg rette det opp så fort som bare mulig. Den slidesen som dere nå ser, den må dere ta litt på sparken. Jeg skal ikke gå så veldig fort, men det er notasjonsmessig. Ta deg noen noteringer, men dere trenger ikke notere alle detaljer. Dere bare ser litt på den formelen som er satt opp her. Og så skal vi anvende det senere. Og dere skal få tidsnok jobbe med det. Både i oppgavesammenheng, for det her
disse her formlene her vi benytter når vi skal beregne nåverdier og internrenta og annuiteta. Den første er da denne første siden her med notasjon. Der vi rett og slett ser på investeringsutgiften, innbetalingene, salgsverdiene, hvor lang levetid den har, rentekostnaden, den K-en vi snakket om her, med referanse tilbake til den, denne helningen på den køven på det finansielle markedet, den oransje linjen der, som da står minus 1 pluss K på, men det den K-en jeg er ute av dette. Ikke 1 pluss K, K. Så har jeg to sluttresultater ut av dette. En som vi kaller NV, nåverdi. På engelsk så heter det net present value. Og derfor så har dere NPV. Sånn, i pensumboken. Og beslutningskriteriet er såpass enkelt. Og alt er relatert til investeringen i konsummodellen, som da gjennomfører dette helt korrekt i forhold til våre tanker og normer som vi har lagt opp til skal benytte. Og det vil si at når den nåverdien er større enn null, så er prosjektet akseptabelt. Vi har også villig til å si så langt at også når den er lik null, for da får vi den akkurat på punktet sett. For da har jeg faktisk i den verden, så sier jeg, aksepter alle prosjekter i den fysiske verden som starter her nede og har en helning som er høyere enn K opp dit. Akkurat i det punktet der, så er nåverdien null. Og da har vi igjen sagt at vi starter med en minus på investeringsutgiften, U0, pluss, og så er det mange som reagerer på summen her. Men det er kun en sum. Så hvis vi tar 3 år, så for eksempel summen av I, 3 år, se bare på notasjonen her. Og den går fra TLIG-en til 3. Sånn blir det. T skal stå sånn. Det er det samme som å skrive sånn at det blir I1 pluss I2 pluss I3. Det er ikke verre. Summetegn er noe ting jeg kommer til å bruke i mange sammenhenger. Og det er bare en pluss av ledda som inngår i summetegnet. Så har jeg med meg at hver enkelt av disse ganger jeg med, men jeg sier 1 pluss K, opphøyd også i samme fotskriften. Så det blir 1. Og så blir 1 pluss K 2. Og 1 pluss K 3. Og hvordan får jeg det til å bli brukt der? Jo, fordi jeg har en minus. Minus T. Ok? Det er akkurat som man skriver det slik som det her. Så bare føye til slutt, et sluttledd, så medfører det at når jeg er ferdig å bruke anleggsmiddelet, så kan det være en skrapverdi, en sluttverdi, en salgsverdi, S, på tidspunkt prosjekt slutt, det vil si med store N. Derfor fotskrift stor N. Og du kan aldri selge det før du har gjennomført, fått disse innbetalingene. For ellers så slutter jo innbetalingene på grunn av at det som tilhørte eiendel. Så merker dere at dette er tilknyttet en eiendel. Kan være en maskin. Kan til og med være en mære på oppdrett. Ja, det kan være et fly. Det kan være en bygning. Ja, hva som helst. Ingen begrensninger. Og dette gjelder generelt. Du har ikke lov å avvike fra det beslutningskriteriet her. For hvis du avviker fra det, ja, så er det bedre å plassere pengene i banken. Du får bedre avkastning der.
Det, jeg må bare tilstå at det her er kritisk oppstå når vi har sånne selskaps- og innovasjon Norge og slike ting som det her. Hva er det her? Det er mulig at vi har noen holdningsetter i salen og sånne ting om Bodil som sitter som leder for Innovasjon Norge. Men det må se hva det gjør! Ser du det at ved å gi deg billig kapital, så starter det prosjektet med negativ nåri. En katastrofe. Men, det er not my case. Så her har dere noe å henge dere på hvis dere vil, ikke sant? Så all sånn billig statlig kapital, det medfører feilallokering. Og det er helt sikkert andre som vil ha brukt pengene betydelig bedre. Spørsmål om den? Jeg har fått beskjed om at hvis det kommer spørsmål i salen, så skal jeg gjenta det, ikke sant? For da skulle vi hørte ikke dere prate. Det er bare meg dere hører prate. Liksom. Så jeg har fått klar opplæring nå. Så nå neste gang så blir det opptak. Her har dere et lite eksempel. Vi har tenkt oss tidsperiodene. Vi har satt opp prosjekt A. Og vi tenker for oss at vi har et utlegg på 500, og at vi får 200 hvert år inn igjen. Enkelt og greit. Det er ofte problemer å finne alle disse tallene. Det skal dere vite. Men nå lærer vi oss metodene, ikke sant? Og beløpene er sikre. Det har vi sagt hele tiden, for vi har ingen usikkerhet i det vi holder på med. Så dette er ikke forventede verdier. Dette er sikre verdier som vi vet vi får. Hva gjør vi da ved nåri-kriteriet? Med den måten som jeg har satt opp her? Det er den enkleste. Det er 500 kroner som jeg investerer. Det betaler jeg nå, og de kan ikke jeg neddiskontere på noen som helst måte. Og derfor så får jeg opphøyd i null, og det er jo en. Dermed så skjer det ingenting med de 500 kronene. Så 500 står der hele tiden, ikke sant? Nå var det. Så får jeg første 200. Og da kan man jo si, hvorfor bruker jeg ikke en form for geometrisk rekke? Ja, jo, det kunne jeg gjort, men det er kanskje pedagogisk dårlig å gjøre. Så, men nå kan jeg sjekke det at det stemmer. Bruk formen for aritmetisk rekke og pass på at jeg får samme tall som det jeg har der nede i sumformen. Men jeg tar hvert enkelt år, og så opphøyer jeg da i henholdsvis i 1, 2 og 3. Og legg merke til at jeg får da henholdsvis 200, det første året ganger med 0,92. Andre året med 0,85. Og tredje året med 0,79. Ser dere at det tallet faller? Så det betyr rett og slett at verdiene over tid, på grunn av renten er positiv, så teller hvert enkelt bidrag til lenger ut det kommer, mindre i nåverdien. Så kan tenke dere et prosjekt om 50 år. Kontantstrømmen i år 50 er jo null verdt. Derfor kan man si det slik at når Statoil begynner å bore på en plattform ute og får en enorm opprydningskostnad etter seg, det har ingen betydning hvis de bruker en år igjen. For om 50 år så er det null verdt likevel. Men det var en annen, det var avsporing, ikke sant? Så vi tar hver enkelt år, og vi ser da at 500 der må stå da. Første året, i stedet for 200 så blir det 185. Andre år 171, og det tredje år 158. Summer! Det er enkelt. Det er kun sum, altså. Kalkulator. Excel er jo ypperlig her. Setter det opp. Og hvis dere skal vite det, så har jeg satt opp det. Så det er en ren kopi. Inn derfra. Så jeg er sikker på at det er riktig. Men det er klart, Excel er ikke til eksamen, så dette må dere regne. Så dette må dere... Pass på at kalkulator noe som virker i hvert fall. Ser dere da at nåverdien er positiv?
Det var det som var kriteriet. Hva betyr det? Det betyr bare det at du har fått 15 kroner ekstra. Utover det banken tilbyr for de 500 kroner. Det er din nåverdi. Det er din formuesøkning. Bang, bang. Sånn. Det var det som var poenget. Vi ville ha den formuesøkningen fram. Og den står der. Ok. Dette klarer dere å regne ut. Til og med min far regner dette ut. Så dette har dere ingen unnskyldning for. Dette må dere regne. Den første bit. Men nå skal jeg gi dere et annet prosjekt. Jeg gjør akkurat det samme. Men jeg har fått litt andre kontantstrømmer. Minus 1000. 100, 200, 200, 550. Likevel gir det netto sum hvis jeg akkumulerer disse på 50 pluss. Men etter jeg nedskonterte, så får jeg den første kanskje nedskontere. Det er i dag. Det blir 1000. Så blir 92, 171, 158 og 404. Men minus 172. Hvor kommer det fra? Ja, det er det du går glipp av. Og ikke plasserer pengene i banken. Så dette må ikke du akseptere. Så det alltid måles opp med en alternativ kost. Hva er beste alternativ? Og det er derfor det er så en klassisk problemstilling som jeg nevnte til dere i sted om Innovasjon Norge. Ikke sant? Hvis du får slike prosjekter akseptert. Hva tror du da Innovasjon Norge kan gi? Jo, den kan gi en rente på 1,05 i stedet for 1,08. Hva skjer om man over igjen? Han blir positiv. Sjekk. Katastrofen er et faktum. Feilallokering av kapital hele veien. Jeg viser dere hvordan disse 172 kroner oppstår. Vi starter. Vi tar det 1000 og fører til slutten. Tar 8% rente og får 1360. Nåverdien av det er jo selvfølgelig 1000. Det er bare slutt. Nåverdi. Frem og tilbake. Det er like langt. Vår prosjekt B gir meg sluttverdi på 100. 3 år først, det er 100, tilbake på sluttverdien. Så tar jeg 200, det er 2 år tilbake i tid. Så tar jeg 200 tredje året, 1 år tilbake i tid. Og det siste som kommer på slutten året, det kan ikke gjøre noe med. Så det opphøyer jeg 0, så det blir 1. Så hvis jeg tar 1,08 og opphøyer 0, så blir det 1, ikke sant? Sjekk det. Prøv. Så får du 1125,25. Snur til nåverdi, fra den sluttverdien, tilbake til nåverdien. Ja, det blir 827,06. Ja, men hallo. Jeg fikk jo bedre avkastning i banken. Altså, jeg har 172 kroner mindre enn det jeg kunne fått ved å plassere pengene i banken og få 8% rente. Og uttrykt i nåverdi, så det er 172. Må gjerne gange det med 1,08 opphøyd i fjerde, så får dere uttrykt det i sluttverdi også. Hva du gikk glipp av. Beste alternativ anvendelse her er utvilsomt langt oppe den køven. Så det prosjektet her, det ligger her. Og vi har her som beste alternativ. Så prosjektet er utenfor sett, til venstre for sett, og må ikke aksepteres. Som visst her.
vise det like godt her. Jeg slipper å vise det. Og gjerne avmerke det prosjekt A som en plass fra P til A, mens prosjekt B er et prosjekt som går fra mellom P og F. Nei, P og B, unnskyld. Så det er for tolkningen. Og vi alltid vet jo samtidig at vi har et ønske om å forholde oss på den kurven her. Opp dit. Og så forholder vi oss opp dit. Så det betyr at når vi finner et prosjekt ute til venstre der, til venstre for sett, så sier vi slik, nei, det er ikke interessant. Vi går heller og plasserer pengene i banken. Akkurat. Alternativet er bedre. Altid slik. Alternativet er bedre. Vi tar alltid det beste alternativet. Og hvis jeg skulle lært deg noe annet, som enkelte andre forfekter, ja, så blir det direkte feil. Det er ikke det vi lærer her i alle fall. Selv om det er noen andre som ønsker det. Jeg kan også endre det på selve stigningsforholdet, og så se hva slags prosjekter som starter, og så videre, ting som det er sideskyver disse. Men dere ser sikkert at det er punktet sett i dette tilfellet, hvis kurven da øker, eller den blir brattere eller mindre bratt, så ser dere også samtidig det at hva som skjer i forhold til prosjektene. Så når jeg sa 1.05, som Innovasjon Norge gir, så blir denne såpass slakk. Her er dette tilfellet, da flytter han seg ned sånn, så toucher han kanskje her borte. Da aksepterer du det prosjektet. Så nåverdien, den kan jeg finne igjen her i grafen. Og det skal jeg vise dere straks. Hvis vi ser, her i dette tilfellet, så har jeg prøvd å lage den litt brattere. Jeg lurer på om jeg hadde lagt og klart å lage den litt slakere også. Nei. Men her har jeg sett opp renten, den prikket linjen, så har den blitt brattere. Da ser du at når en, for eksempel sentralbanksjef, vil dempe aktiviteten i økonomi, stoppe inflasjon, for eksempel, for da blir investeringene, kan vi prøve å dempe, ja, han vil dempe investeringene. Så da ser du at han setter opp renten, da ser du at den kurven blir brattere, ser du at investeringen går ned? Det var poenget. Hvorfor setter han ned renten når det er recession? Og da blir den kurven flatere. Da skal han få mer investeringer. Det er såpass enkelt. Hvis du tenker på det sånn i enkle former. Det er andre konsekvenser også. Men på investeringssiden så er denne her helt klar. Du kan faktisk bruke renten til ganske mange ting. Her, i dette tilfellet, investeringer. Så når rentenivået i dag i Norge er så på lavt som det er, så er det veldig mange prosjekt som kan komme ut og være positiv nåverdi på, ikke sant? Når du begynner å ta seg opp igjen investeringene, så begynner den her, så begynner jeg å sette opp renten for å dempe investeringslysten. Så på slutten på 80-tallet i Norge, så var vel renten opp igjen 15-16%. Da var det sånn boom. Sant? Hvorfor hadde det så høy rente? Ja, dempe investeringene. Det var rett og slett for mye aktivitet. Nå er vi i stikk motsatt situasjon. Og det er spesielt etter den krisen vi hadde i 2008-2009. Ja. Men vi er ikke kommet ut av den. Tror vi enda i hvert fall. Selv om vi burde vært det. Ok. Jeg tar med meg den andre også. Metoden som er identisk. Og som jeg også skal finne igjen her. I de figurene. Og den kaller jeg internrentemetoden. Og den rente, det er en avkastning. Og det har sine problemer, det altså. Men husk på at nå var det et konkret beløp. Det er et absolutt mål. Det er i kroner og øre. Mens internrenten er en prosent. 0,10. 0,20. Det er en avkastning. Hvor har jeg avkastningen fra?
Det en avkastning. For eksempel i dette tilfellet, som jeg satt opp til dere litt tidligere på Norsk Hydro. Så vi har akkurat samme notasjon over. Men hva er det jeg har forskjellet? Hva er poenget? Ser dere det? Hva gjør jeg her? Tips? Ja, det er såpass enkelt at det ser helt identisk ut. Men jeg tvinger den over inn til null. Jeg setter den lik null. Og så hva justerer jeg for å få null? Renten. Så det jeg er ute etter å ha, det er ro. Altså ro. Tegne. Ro. Så i stedet for å bruke K, så bruker jeg ro. Og så sier jeg, sett den roen som gir nåverdien lik null. Så det jeg har gjort her, dere ser at formelen er akkurat det samme. Ingenting nytt. Det eneste er tegnet. K er skiftet ut med tegnet ro. Og så har jeg da i stedet for å sette opp nåverdien er lik, så jeg har fått at nåverdien skal være lik null, som igjen skal være lik det uttrykket. Og da er det en variabel dere ikke kjenner til i det uttrykket der. Det er ro. Og den må dere finne. Ja. Det har sine problemer det. Jeg aksepterer det. Men det skal vi løse. Det skal vi finne en løsning på. Sånn? Det er ikke helt enkelt å finne ro der. Men ja, det er ikke det verste. Så det er disse notasjonene. Så kan dere lov å tenke på den roen. Hva er det? Den helningen på den kurven da? Haha. Det er helningen på kurven. Så, nå var det igjen. Den skal vi finne igjen. Jeg skal vise dere nøyaktig hvor jeg skal finne den. Jeg skal til og med finne ro. Men da må dere tenke på ro når dere igjen aksepterer et prosjekt som husker på at det er et gjennomsnitt. Så det er det du ofte sier da. Nå kan dere si med en gang. Du ønsker å ha en ro. Det er prosjektene. Rosk. Så lenge ro er da større enn K opp der, så aksepterer du. Ikke etterpå. For det er ro mindre enn K. Der står det. Nederst nede. Ok. Klokken går. Og dere har fått merke to korrekte metoder, alt knyttet mot formue. Hele tiden knyttet mot den governance-tankegangen som vi har. Vi har selskaper som skal styres etter maksimeringsprinsippet. Og vi ønsker at eierne skal ha maksimering av sin formue som resultat av det. Igjen så er metodene helt optimal i så henseende. Dere ser egentlig problemet med payback og anvendt kapital, avkastning på anvendt kapital. Har ingen slike tilknytninger. Totalt er kastet tid. Og nå har vi egentlig to helt korrekte, enkle metoder. Det er meget enkle. Det er sum alt sammen. Og det er bare at du lærer deg å legge det sammen. Så er løsningen kommet. Så er det jo spørsmålet, hva er denne renten og sånne ting kommer fra? Ja, men det står jo der. Hvor er K fra? Finansiell marked. For det er den du konkurrerer med. All kapital er det konkurranse om. Alternativ kost. Så. Det er til og med konkurranse om hva som helst annet, til og med lederskap. Det er marked for alt. Bare dere er villige til å se det. Selv om det ikke er en sånn fysisk marked for det. Så er det alltid tilbudet etterspørsel på ting.
Som økonomer, så antar jeg det at dere ser det her. Det gjelder strøm, valuta, ledere, bedrifter. Hva er fusjoner og oppkjøp? Hva er det for noe? Ja, det er jo et marked for selskapskontroll. Det er ikke noe annet. Men vi har ikke et fysisk marked for det. Men jeg kan gå og kjøpe aksjer til hvem jeg vil. Det bør ikke være noe på Oslo Børs for det. Så får jeg et visst antall sum av det, så har jeg kontroll. Disse her småselskapene, disse inkubeselskapene som holder på det, vekstselskapene, de kjøper selskaper, hjelper i gang, får det til å starte opp, og så selger det. Men det er kun det beste som får det der. Ok. Nå trakk vi det litt langt da. Men metoden som sådan er grei. Vi skal komme tilbake til å ansjå det, sånn, anvende det med hjelp av tall. Her er noen små ting som dere kan merke dere. Dette er bare teknisk. Og da legger dere merke til at denne her ikke normalt lar seg løse. Ofte så må du inn med prøving og feiling. Men Excel, hvis vi gjør det, så er det en sånn hake i options. Der du kan si, be han iterere seg frem til løsningen. Men som sagt, Excel er ikke med til eksamen, så jeg er nødt til å lære dere annet. Dere noe annet. Og det gjør jeg da i noen få skritt. En. Et års levetid. Det er enkelt. Da finner jeg det enkelt. Og det er rett og slett en avkastningsform. Som jeg visste dere før. Så i dette tilfellet, hvis du har 200 investeringer, og ett år et senere får du 218, ja, så ser du jo at du får den her 200 pluss 218 delt på 1 pluss P. Det er den generelle. Og hvis dere vil, så er det bare å skifte P-en med ro, ikke sant? Det er ro jeg søker. Men hvordan finner jeg den? Ja, da kan vi litt sånn elementær matematikk. Vi ganger over med 1 pluss P, eller 1 pluss ro, hvis dere vil. Da får vi flyttet 1 pluss P på andre siden. Han blir 1 på andre, så der forsvinner han. Så der må stå det plutselig 201 pluss P, er lik 218. Det impliserer igjen, hvis jeg da tar ifra 200 ganger 1 er 200, pluss 200 P, er lik 218, så flytter jeg 200 over, og der blir det minus. Da legger dere merke til at det står 200 P, er lik 18. Ja, men da har jeg en utkjent, en ligning. Bam, løsning. Og det kan du merke dere. Og det vil dere lære dere senere, helt sikkert. Dere har løsning hvis dere har like mange ligninger som ukjente. Så hvis dere har to ligninger, så har dere to ukjente. Tre ligninger, tre ukjente. Fire, fire, fem, fem, seks, seks, og så videre. Hvis du får flere, enda flere enn antall ligninger, så får du frihetsgrader. Da har du mange løsninger. Men har du like mange utkjente som du har ligninger, så har du én løsning. Closed form solution. Men hvis du ikke har, hvis du har mindre, så har du uendelig antall. Og hvis du har for mange, så klarer du ikke å løse det. No closed form solution. Okay. Så her har vi da i dette tilfellet en grei løsning på 9%, sjekk. Og da skal du ikke alltid sette i 9% der som ro, og så sjekke at nå av din blir null. Men det sjekker dere. Det er en fin måte å trene dere på å bruke denne formelen. Og så til slutt, før jeg ikke får lov å gå, husk på at jeg har noe sånn jeg skal gjennomgå med dere i etterkant. Så prosjekt B, så skal jeg gi dere noen nøtter å knekke på. Men da er jeg tilbake igjen til ungdomsskolepensummet.
Kvadratrot, småmann. To løsninger. Og nå legger dere merke til. Du har så mange retter som du har antall år i intern renteformen. Neste gang så skal jeg vise dere generell løsning på dette her, slik at dere slipper å gå om å huske det her, for jeg bruker da en sånn tilnærmingsteknikk. Sånn, jeg kaller det lineær interpolasjon, og det, ja, nå skal jeg gå opp og så få lagt inn denne plansjen. Ok, slik at du får det, og da vil dere se, og så vær litt forberedt på den da, og så prøv å forstå hva jeg gjør. Før dere kommer på vårløsning, så har dere langt mer utbytte av det. 140 ganger. Da skal jeg ha en liten seanse med dere etterpå med å se litt på de oppgavene som ligger i forbindelse med 3-1, 4-1, som problemer. Nå skal jeg løse det på tavlen. Men det blir ikke gjort opptak av. Er det ok? Det tar vi for dere som er spesielt interesserte. Ok. Ha en fin dag, de som går.